Funksjonene. Eksempel. Funksjon. La oss se på linja y lik en halv x minus 2. Løsningsmengden til denne linja er et sett av punkter x, y som gir ei linje i planen. Altså, det har en tydelig geometrisk tolkning. For gitt x finnes det en entydig y slik at y lik en halv x minus 2. For eksempel, for en gitt x lik 10, så har vi en tilhørende y lik 3 av følgende grunn. Y lik, og så har vi x-en vår som er 10, så da setter vi den inn der, altså vi setter inn her for x lik 10. Da får vi en halv gange 10 minus 2, som er 5 minus 2, som er 3. Altså, for gitt x, så har vi en tilhørende y lik 3. Slik kan vi fortsette med alle mulige verdier for x. Vi kan derfor si at vi har en funksjon og skriver f av x lik en halv x minus 2. Slik at for hver x har funksjonen en verdi, en halv x minus 2. Og vi skriver y lik f av x for å vise verdien tilhørende x-variabel. Så tilhørende x-variabel, så finnes det en tilhørende verdi y. La oss regne ut f av 10. F av 10. Og da mener vi altså at x lik 10, argumentet x lik 10. Så da får vi x lik en halv minus 10, for da har vi altså satt inn for x lik 10 her. Og da får vi 3. Altså, tilhørende verdien x lik 10, så har vi verdien 3. Neste eksempel, f av 20. Da har vi x lik 20, og vi setter altså x lik 20 inn her. Da får vi en halv gange 20 minus 2, som er 8. Dette betyr at tilhørende verdien x lik 20, så har vi verdien x lik 8. Visualisering av funksjoner. Vi visualiserer en funksjon f på denne måten som en maskin, der vi har et input-argument x som går inn i maskinen, inn i funksjonen, og en output-funksjon f av x som kalles funksjonsverdien. Altså, vi har et argument som går inn, så skjer det noe inni maskinen eller funksjonen, og vi får ut f av x. Definisjon, funksjon. En funksjon f er en entydig assosiasjon fra en størrelse x til en annen f, hvor x ofte kalles den uavhengige variabelen, eller bare argumentet, og y lik f av x kalles ofte funksjonsverdien. Dette her er en litt teknisk definisjon av det vi tidligere på slidene visualiserte og eksemplifiserte. Entydig betyr bare én og bare én størrelse, som tilhørende x, er assosiert da bare med én f.
Definisjon, definisjonsmengde og verdimengde. Definisjonsmengde er alle mulige tillatte verdier av x. Verdimengde er alle mulige funksjonsverdier y lik f av x tilhørende alle tillatte verdier for x. La oss prøve å illustrere dette her. En definisjonsmengde er altså alle mulige verdier for x. Og for gitt x så får vi da en tilhørende y-verdi f av x. Og de tilhørende y-verdien f av x kaller vi en verdimengde. Altså en verdimengde er noe som har med funksjonsverdien å gjøre, mens definisjonsmengde er altså alle mulige x-verdier å gjøre. Dette er input-verdien, mens dette er output-verdien.